Elsker deg av hele mitt hjerte. Elsker deg av hele mitt hjerte handler om Ella, som har fått et kjærlighetsbrev. Hun lurer på hvem det er fra. Hun vet ikke hvem som har gitt det til henne. Lise og Maria lurer på hvem det er fra. Ella vil helst lese det alene, men de andre jentene sier at de skal gå ned på jentedoen og lese det sammen der. I brevet står det «Elsker deg av hele mitt hjerte», med æ og ikke h. Det er bare én gutt i klassen som skriver sånn. Jeg synes denne boka er spennende, litt trist, rar og fin.